Hei folkens, nå skal jeg fortelle dere litt om hva langrennsløpere og skiskyttere holder på med når vi er ute i skauen og marka for å trene. Nå er vi i Børkeskogen i Larvik, og her er det fantastisk å trene på det vi skal gjøre nå. Det som er veldig smart, det er at vi alltid tar med oss et par staver, for da får vi trent ikke bare beina, men også overkroppen. Og det synes jeg er en bra måte å trene på. Da får du trent hele kroppen. Ja, nå skal jeg vise tre teknikker. Den første er skigang med staver, og det andre er elghus med staver, og til slutt så er det spretten skigang med staver.